Hei der, alle sammen. I denne videoen så skal jeg snakke om å lese. Å lese på norsk for å bli god å lese. Og da sitter jeg på et bibliotek med masse bøker. Og derfor må jeg snakke litt lavere enn jeg pleier å gjøre. Så som dere sikkert vet, så er det veldig viktig å lese på norsk. Å lese for å bygge ordforråd og lære nye ord, og få et større ordforråd og lære mange, mange ord. Så det er viktig å lese, og det er kjempebra å lese for å lære norsk. Så denne her boka er ikke på norsk. Dere kan se her. Skal vi se. Ja, det er en bok om middelalderen i Italia. L'eccezione italiana, l'intellettuale laico nel Medioevo e l'origine del Rinascimento. Så ikke noe med norsk å gjøre, men jeg tenkte at den kunne se fin ut som en slags illustrasjon på det å lese. Så jeg nevnte allerede at å lese er en kjempegod måte å lære nye ord på. Men å lese kan også være vanskelig, spesielt på et språk som man ikke, altså et språk man holder på å lære, så er det ekstra vanskelig, for det er mange ord man ikke skjønner, og det er frustrerende å hele tiden stoppe opp for å sjekke ord. Så jeg liker å lese på et nettbrett, for da kan jeg ha innebygd ordbok, så da er det mye lettere å sjekke opp ord. Du bare på en måte holder på ordet, og så kan du få opp en oversettelse. Mens hvis du leser en fysisk bok, sånn som dette her, så må du sjekke opp enten i en fysisk ordbok eller på nettet, som også kan være en fin måte å lære nye ord på, men det tar litt lengre tid. Så det kan være en ting å tenke på. En annen ting å tenke på er nivået på boka. Så for eksempel denne her boka, som er en tykk bok om middelalderen i Italia. Veldig spesifikt tema. Spesialisert språk kan være ganske vanskelig. Også hvis man skulle hatt noe lignende på norsk, så hadde dette brukt et veldig spesialisert språk, som kan være en fordel hvis man kan mye om tema, hvis man kan mye om middelalderen, italiensk middelalder, så er det mye lettere å lese denne boka. Men hvis man ikke kan så veldig mye, så er det en ekstra hindring som vil gjøre det ekstra vanskelig. Så det kan være lurt å velge bøker om tema man allerede kan en del om det er historie eller politikk, økonomi, helse. Det kan være hva som helst, men det kan være en fin måte å lese på norsk, for å også forstå mer, siden man allerede kan mye om tema. Man kan kanskje allerede mye om det spesialiserte språket som blir brukt. Det kan være en fordel. Da får man mye gratis. I tillegg så kan det være lurt å velge bøker med et litt lettere språk, altså språket er litt lettere. Det kan være diverse selvhjelpsbøker. Så selvhjelpsbøker pleier ofte å være ganske simple i stilen. De inneholder ofte sånne konkrete tips, konkrete historier, og er ganske tynne også. Så det kan være en kategori av bøker det går an å sjekke ut. Og så er det selvfølgelig også mulig å sjekke ut ungdomsbøker eller barnebøker som også har et lettere språk. Og på norsk, hvis dere er interessert i norske barnebøker,
så kan dere sjekke ut for eksempel Torbjørn Egner sine bøker, som for eksempel Kardemommeby, eller Dyrene i Hakkebakkeskogen, som er norske klassikere, som mange generasjoner av nordmenn har vært borti, og som er en viktig del av mange nordmenns barndom. Og så selvfølgelig et annet tips er å lese bøker på norsk, som man allerede har lest på morsmålet sitt, eller for eksempel på engelsk, så man allerede vet hva boka handler om. For eksempel så var den første boka jeg leste på spansk, det var Harry Potter og De vises stein, altså den første Harry Potter-boka. Det var den første boka jeg leste på spansk. Og det er en bok jeg allerede har lest på norsk. Så da var det mye lettere. Men selvfølgelig, man må også tenke på at i bøker som Harry Potter, så er det mange ord som er knyttet til trolldom og hekser og tullord, som gomper, muggles på engelsk, som ikke er så nyttige i begynnelsen. Så her er det også noe å variere. Men det er ofte lurt å velge noe man synes er motiverende og gøy. Så det er også en faktor. Og så kan det være at man vil ha en liten balanse mellom å lese mye, og ikke nødvendigvis sjekke opp hvert eneste ord, men bare lese og lese, og fokusere mer på å forstå helheten, i stedet for å forstå hvert eneste ord. Og så intensiv lesing. Så det var ekstensiv lesing, altså lese bredt, lese mye, ikke sjekke opp hvert eneste ord. Bare på en måte få med seg handlinga. Og så er det intensiv lesing, som vil si at man sjekker mer opp ord og grammatiske strukturer som man ikke forstår. Og det er ofte lurt å ha en balanse mellom disse to måtene å lese på. Og så helt til slutt, hvis dere vil ha et tips til hva dere kan lese, og dette er spesielt til de som er interesserte i norrøn mytologi, så har jeg skrevet ei bok for folk som lærer norsk om norrøn mytologi, som heter Learn Norwegian with Norse Mythology. Så den kan dere sjekke ut. Og den er skrevet spesielt for dere som lærer norsk, så jeg har brukt et litt lettere språk. Jeg har lagt ved et ordforråd til hvert kapittel, en oppsummering på norsk og engelsk, og noen sånne kontrollspørsmål, spørsmål fra teksten, som dere kan bruke til å sjekke om dere har forstått teksten. Den inneholder 10 kapittel, 10 myter, i tillegg til en introduksjon om norrøn mytologi, mer sånn generelt, hva norrøn mytologi er. Og så inneholder også hvert eneste kapittel med mytene, også en ekstra del om norrøn mytologi i dag. Så dere kan sjekke lenka under. Den har også ei lydbok, sånn at dere også kan høre hvordan ordene skal uttales på norsk. Så det er et lite tips fra meg. Ja, det var alt. Viktig å lese. Fortsett å lese, og masse lykke til. Ha det bra.